på mange strenger. Ja, fotballgruppa i Sandnessjøen idrettslag må spille på mange strenger. Vi presenterer her de mest populære gruppene på Helgeland for første gang på kassett. Og det vi, A-laget, Muscat, Odion Terje Johansen og Torvik. Hvem gutta som har stil? Sandnessjø gutta, bare vi. Ballen sendes rett i nota. Det så ikke keeper stort da. Han så kun gutta ifra sist. Her er fotballfest, ja så kjøp en billett. Og du skal få se når du kommer ut på. Hvis du i tvil, så slår Brasil, Desil, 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 Desil. Så til alle som kan gå, til gult og blått vi skal heie på. Hvem gutta ut på Rathaus Myra, som vi elsker og er så krya? Det gutta i Brasil. Her fotballfest, jeg skal kjøpe en billett. Og du skal få se når du kommer ut på. Hvis du i tvil, hvem som slår Brasil? Desil, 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 desil. Hvem gutta som stil? Hvem gutta ut på Rathaus Myra, som vi elsker og så krya? Det gutta i Brasil. Det gutta i Brasil. Kombikonto i Alstahaug Sparebank. Landets beste sparetilbud, mener Sparebanken. Rente 8,5%, ingen oppsigelse. Du kan foreta ett uttak i måneden. Renten på kombikonto styres etter disponeringen av kontoen. Mer enn ett uttak per måned gir 5% rente i denne måneden. Skjer det ingen uttak i løpet av året, gir vi en bonus slik at renten blir 9%. Så snakk med Alstahaug Sparebank om kombikonto. Du finner oss to steder i Sandnessjøen, også på Leland og Solfjellsjøen. Er du interessert i høyere rente, har vi flere tilbud, men felles for alle høyrentekonti. Pengene må stå på konto i flere år for å oppnå høy effektiv rente. Spør Sparebanken. Well, thank you, Mama Spooky's heart, remember my belief. You're so dusty, or I'm not, so was my little sister saying. They're proud of you, so test me. We'll be right back.
Hei, vet du at S-Elektro har Sandnessjøens største utvalg I video? S-Elektro, hva det for noe? S-Elektro samvirkelagets elektriske avdeling. Den ligger midt I sentrum, og de selger også farve-TV, stereo, komfyrer, belysning og mye annet elektrisk utstyr. Det var det svært. Ja, og samvirkelaget har også byens største dagligvareforretning med egen ferskvareavdeling. Der det mye godt, må du tro. Yes. Og så har de manufaktur og jernvarer og gaveartikler. Du sier ikke det. Jeg tror jammen jeg må ta min tur innom. Ja, gjør det. Bli kunde I samvirkelaget du også. Det jeg. Time is running out.
Hei, gjør dere som A-laget, ser på skoene sine. Ja, andre gjør det, og da burde du gjøre det også. Et lite oppløftende syn, kan jeg tenke meg. Lytt til vårt råd. Kom innom skomagasinet Adolf Andersens efterfølgere ved Torvet. Der finner du det store utvalget i fot- og moteriktig sko, i alle typer og prislag. Adolf Andersens efterfølger fører også et stort utvalg i alle lærvarer. La veien gå til distriktets største spesialforretning. Der vil du finne det du søker i hyggelige omgivelser. Kom innom skomagasinet Adolf Andersens efterfølger i Sandesjøen. Man hate it so long, so bomb my.
valg av riktig utstyr for vinter- og sommeridrett, for motionister og aktive. Vår forretning står tilsluttet G-Sport-kjeden, en kjede bestående av 230 forretninger over det ganske land, og der kvalitet og informasjon er vesentlige begreper. Våre ansatte står alltid til tjeneste med veiledning om riktig valg av sykkel- og sportsutstyr. Så velkommen innom vår sykkel- og sportsforretning. Det lønner seg. Hjørnesport AS Sandesjøen, telefon 40226. Telefon 40226, Hjørnesport AS Sandesjøen. Gratulerer Sandesjøen idrettslag med andreplassen i serien. Jo da, vi har fulgt laget med argusøyne gjennom hele sesongen, og resultatene har våre lesere i Sandesjøen kunnet finne i sin lokalavis, Helgeland Arbeiderblad, hver mandag. Det er ikke bare fotballstoff du finner i vår avis. Hver dag står vi på sidelinja og ser hva som skjer der du bor. Nyheter, reportasjer og andre ting vil du finne i lokalavisa. Les Helgeland Arbeiderblad hver dag, du også. Gikk på fotballkamp på lørdag, og den kampen skulle alle se. Gikk på fotballkamp på lørdag, og den kampen skulle alle se. De skulle møte morsan, og på tabellen lå de sa nummer tre. Været var det beste, da kampen omsider kom i gang. Været var det beste, da kampen oppsider kom i gang. Så lå plutselig ballen bak Morsens keeper, og der var det hele i gang. Bjørn Jensen
så må de holde budet rent. Bjørn Jens, så må de holde budet rent. Vinner dere denne kampen, ja da det har dere ærlig fortjent. For din sus det et måltid. Sil vant den kampen. For din sus det et måltid. Og du kan tro at folk skrek og ropte. Nå har vi endelig slått med deg. Hos Arne Bjørnvold finner du TV, radio, musikkinstrumenter. Yamaha elektroniske orgler anbefales. Vi fører også skipselektronikk for både store og små båter. Og hos oss finner du et godt utvalg i plater og kassetter. Arne Bjørnvold, radio- og musikkforretning, Sandnessjøen. Thank you.
Forsikret sparing med skattefradrag. En vanlig livsforsikring som du får skattefradrag for. Den gir mye mer enn banksparing. 40% av premien trekkes fra på skatten. Dessuten kan du lett få lån. Du får garantert tillegg som svarer til rente I bank. Du får fri premie dersom du blir arbeidsutfør. Og hele forsikringssummen pluss de garanterte tillegg skattefrie penger. Kontakt distriktsjefen for livsforsikringsselskapet Norske Liv på Helgeland Arnstein Hansen. Boks 1062. Sandesjøen. Telefon 41299. Telefon 41299. Og husk, forsikret sparing med skattefradrag hos Norske Liv gir mye mer enn sparing I bank. If you ever change your mind about leaving me behind, oh baby, bring it to me, bring your sweet loving, bring it all home to me, yeah, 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 oh yeah, I call you sweet. But there is sorrow, all I do for you. Oh baby, bring it to me, bring your sweet loving, bring it all home to me, yeah, yeah, oh yeah. Oh, how I laughed when you left me. Bring it all home to me, yeah, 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 oh For deg som følger med tiden. Miraklenes tid tar aldri slutt med Casio digitalur I særklasse. Jeg hører selv. Jeg tenker et armbåndsur som spiller melodier. Gå til fagmannen, han har utvalget. Gå til urmaker Alf Hansen I Kirkeveien I Sandesjøen. Telefon ringer, snubler I trappan når jeg løper for å ta, når jeg løfter av røret, og hører stemmen din så vet jeg hva det typen din på ferie, kanskje du har fått fri I kveld, mulig at dere har stått opp, og du sitter der for deg selv. Aldri nei, jeg kommer at du løper nå.
kommer til deg. Du trenger bare knipse og si hei. Jeg kommer alltid løpende til deg. Du spør om jeg har noe å gjøre. Og hvordan står det til med kjærligheten min? Du sitter hjemme helt alene. Og hvis du gidder, kommer, kommer klokka ni. Typen du vel på ferie. Kanskje du har fått fri i kveld. Mulig at dere har slått opp. Og du sitter der for deg selv. For jeg vil vei, sier aldri nei. Platemølla er en spesialforretning i plater og kassetter. Har meget godt utvalg og mange gode tilbud. Spør oss, ring oss, vi hjelper dem. Kanskje de har gaveproblemer? Prøv våre gavekort. Velkommen til Platemølla i Mosjøen. Du traff han på diskoteket. Alena med et bord, tar ei øl. Han danser og holder jenta tatt. Og han spør om det blir noe etterpå. Men han vet at det kommer, det går. Han er sjømann, han er heime når det vår. Sjømann seiler for alltid. Det er sommer og du lever livet nå. Tanken på hvor du har deg.
sommar och du lever livet nå. För dig som följer med i sporten, gå till Avisbua. Där finner du ett brett utvalg i aviser och sportsblad. För dig som går på kino, Sonja öjner biljetterna och något gott att knaska på. Avisbua är ett gott utvalg i blad, frukt och andra kioskvaror. Avisbua, kiosken, vår själv de mest kräsna, finner det de tränger.